Så klapper jeg hesten på skulderen, fører hånden ned, lener meg litt inntil hesten og sier «Kom an!» Sånn. Så har jeg denne overarmen inntil her så jeg kan støtte meg. Så har jeg en hebel, da skal jeg ta hoven litt bort her. Så er det ganske enkelt. Bruker jeg hoverenseren. Renser ut steiner eller sand, eller hva det nå måtte være. Pass på at jeg har ansiktet litt vekk, ikke under hesten. Så han treffer meg hvis jeg er en flue her. Så koster jeg ut overflødig sand og sånn. Og bak her også, i draktene. Så min hest har faktisk en veldig sunn, god hov. Sånn? En bred, fin stråle. Kjempeviktig, for strålen har den funksjonen at den pumper hoven ut sånn. Nå overdriver jeg selvfølgelig med hånden mine. Så hvis den har en veldig liten stråle, veldig dårlig stråle, for eksempel den har den rotten her inne, så vil jo hoven være liten, og da blir det lite bevegelse i hoven, som gjør at det blir lite blodsirkulasjon i benet, som ikke er bra. Så gode, fine stråler er viktig. Så tar jeg min hovpensel, så smører jeg hovfett rundt strålen og rundt draktene. Kjempeviktig med draktene. Ja. Veldig uviktig om du smører denne delen av hoven her inne. For denne delen er jo bare det døde hornet som blir skåret av. Så det trengs ikke. Ja. Men det er viktig å ta med seg strålen og sånn. Og så setter jeg forsiktig hoven ned igjen. Sånn. Jeg slipper ikke hoven, jeg bare setter hoven ned. Så tar jeg på litt hovfett på utsiden. Sånn. Sånn. Fint oppe med kronranden. Der hoven vokser ut. Ja. Så smører jeg fint langs ned. Så. Så. Dette gjør jeg før jeg rir hesten min. Og også før jeg vasker den. Fordi at når hesten sin hov har drukket dette fettet, så vil den ikke være så interessert i å drikke sølevann eller tiss i boksen eller sånne ting. For hoven vil søke fuktighet, så den søker vann eller tiss. Og tiss for eksempel, det gjør jo at det blir veldig, det blir jo dårlig, det blir jo bakterier og sånn inn i hoven. Så nå har hoven drukket, og det er en fin ting. Ja? Så jeg har hovfett på en gang om dagen helt sikkert. Hvis jeg skal ut og ride på slapseføre, og det er strødd med salt, helt sikkert før jeg går ut, slik at hesten at hoven har drukket. Og ofte, spesielt på innsiden, før jeg setter hesten inn i boksen igjen, slik at hoven er mettet ved hovfettet, og ikke tar til seg tiss. Okay.